Hei, god dag, alle sammen. I denne videoen skal vi se litt mer om rene operasjoner med potenser, og vi skal se litt på multiplikasjon og divisjon med potenser. Men først vil jeg ta litt, veldig kort, om addisjon og subtraksjon av potenser. Det eneste dere må vite, det er hvordan dere skal regne ut en potens. Og det eneste dere må huske, det er hva betyr det lille tallet som står øverst til høyre. Jeg tar et eksempel. Dere har 2 i tredje pluss 4 i andre. Ok? Dere tenker å, det begynner å være vanskelig for meg. Ikke sant? Men dette er veldig lett for dere, for alle dere. Det eneste dere må huske, hva betyr 2 i tredje? Ok? Og da dere skriver. Det er å gange 2 med seg selv 3 ganger. Fordi det står 3 her. Så det blir 3 toer. Også dere er 4 i andre, så det er å gange 4 med seg selv. Så dere er 2 her, så det blir 2 firer. Ok? Og så det står pluss mellom de to, så det må stå pluss her. Og dere kan multiplisere det ganger. 2 ganger 2 er 4, ganger 2 er 8. Og så dere har den pluss i midten. 4 ganger 4 er 16. Og dere kan addere 8 pluss 16. Det er 24. Så dere er ferdig. Og det er det samme hvis det er minus. Vi kan ta 5 i andre minus 3 i andre pluss 7 i andre, for eksempel. Ok? Og da vi regner det hver for seg. 5 i andre, det er 5 ganger 5. Den minus, jeg skal ha den minus her. 3 i andre, det er 3 ganger 3. Pluss denne der. Og 7 i andre, det er 7 ganger 7. Ok? 5 ganger 5 er 25. Minus 3 ganger 3 er 9, pluss 7 ganger 7 er 49. 25 minus 9, det er 16. Og 16 pluss 49, det blir 16 pluss 40, 56. 56 pluss 10, 66, minus 1, 65. Så når dere adderer eller subtraherer potenser, det eneste dere må huske, hva betyr disse eksponentene her øverst? Hvis det er 3, så dere må skrive 3 ganger det grunntallet 2. Hvis det er 2, dere skal skrive 2 ganger det grunntallet 4, og så videre. Så dette er veldig enkelt addisjon og subtraksjon av potenser. Alle dere klarer det veldig fint. Takk for meg.